Ja, men Tor Magne Solberg, kanskje som stikker av gårde her, har Per Arne Rande ved siden av seg, men ja, jeg tror ikke de holder. Det er Solberg som er raskt ute. Du må heller ikke streppe flere poeng til nå, Solberg. Så er du i hvert fall et par sånt, men ja. Ja, nå må du ha krangler og bare om andre kjører litt fra vårt. Solberg har han rande. Rallen som klarer seg med 5. Rallen som hadde opp på 20 fra før, er oppe i 35 nå.